Hei, mitt navn Kenneth. Velkommen tilbake til Fantasytid. I denne videoen skal vi se frem mot dobbeltrunde 24 i Fantasy Elite-serien. Både Kristiansund og Sandefjord har dobbeltrunde denne runden. Det kan selvfølgelig prege litt hvordan man tenker med tanke på bytter og sånn. Men før vi kommer til laget mitt i runde 24 og hvilke bytter jeg tenker på, så skal vi se på mitt lag i runde 23, hvordan det gikk. Vi skal ta en titt på Fantasy-tid-ligaen, og som vanlig trekke frem en av lagene der denne runden her også. Før vi da går inn og ser på mitt lag i runde 24, der jeg også snakker litt om potensielle overganger og ja, generelle tanker rundt runde 24. Hvis du ikke følger kanalen fra før, hvis du første gang du ser en video på denne kanalen, vær så snill, trykk på den abonner-knappen og sett veldig gjerne en tommel opp til videoen. Det setter jeg veldig stor pris på. Da setter vi bare i gang. Ser vi på mitt lag i runde 23, så var det en runde som endte med svake røde piler. Det var lite som skilte meg fra en ny runde med grønne piler, men det ble ikke så aller verst. Jeg endte på 53 poeng. Gjennomførte to overganger og havna da i minus 4. En runderank på 9813. Var godt over poenggjennomsnittet, men nå er man inne blant mange av de mest aktive spillerne, og det gjør allikevel at det blir en liten rød pil. Ligger nå på 1487. plass, men det betyr fortsatt at jeg er godt i rute til å klare å klatre inn topp 1000, som etter hvert har blitt et mål denne sesongen her, ettersom noen veldig dårlige kapteinsvalg tidligere i sesongen gjorde at man havna ganske langt ned på i rank, og har måttet jobbe seg sakte, men sikkert opp igjen. Men hvis vi ser på hva jeg gjorde i forkant her, så tok jeg ut Bård Finne, satte inn på Noah Holm. Han ville jeg ha kapteinspinne på. Det var egentlig tenkt å være en sånn en rundes sak. Jeg sleit litt med å finne noen klare kapteinsalternativer, og treffer ganske greit på han, i og med at han får med seg en scoring. Andre bytte jeg gjorde var å ta ut Fjørtoft Løvik, som så ut til å ikke starte for Molde. Det fikk jeg rett i. Tok inn på Loge Thomasson. Det var ikke den beste vurderinga, men jeg syns allikevel at programmet til Thomasson er ganske greit fremover, så ja. Jeg har likt han. Han har henta mange poeng for meg til nå i sesongen, og jeg syns kampprogrammet til Strømsgodset er veldig bra fremover, så jeg kommer litt tilbake til det etterpå. Men helt greit bytte, håper jeg, på lengre sikt, selv om det ikke ga noe umiddelbar uttelling i runde 23. Men en som har levert for meg i dobbeltrunden, og som fortsetter å levere nå, det er Mikael Lansing. Han får med seg 8 poeng fra denne runden her, og ja, gjør sånn en god keeperprestasjon. Men Fischer gjør det veldig godt for Fredrikstad også, og veldig mange sitter på han, så jeg får ikke noe fordel av Lansing opp mot han denne runden her. Men han har jo en dobbeltrunde, som vi vet, nå i runde 24, så jeg håper jeg kan ta inn de poengene. Bjørkan valgte jeg å bruke på tross av en tøff bortekamp mot Brann. Det var en av dilemmaene mine før runden. Det lønte seg ikke, endte med 0 poeng. Eid det samme, 0 poeng for Fredrikstad, som vinner 3-2. Og så har vi Simenstad, da, som leverer 12 poeng, 2 assist mot Lillestrøm. Det var litt sånn, nesten litt sånn som forventa, at det skulle ende i en god prestasjon. At HamKam kunne holde nullen mot et veldig dårlig Lillestrøm for tiden. Så Lansing og Simenstad står for 20 av 22 poeng i forsvaret. Fremover på banen så er det ikke så veldig mye å skryte av, sett bort ifra Noah Holm, som da med kapteinspinnet ender opp på 14 poeng. Og Ola Brynildsen for Molde, som får med seg en scoring i en ikke altfor god kamp. Og det var litt derfor jeg tok inn Noah Holm òg, for jeg syntes det var vanskelig å sette kapteinspinnet på Wolf Eikrem eller Brynildsen i den kampen her. Og hadde jeg valgt mellom de to, så hadde jeg nok endt opp på Eikrem. Så sånn sett så kom jeg godt ut av det byttet på tross av minus 4. Selv om jeg skulle ende opp med å ta ut Noah Holm igjen nå med en gang. Ja, så helt grei runde. Syns jeg kom
brukbart ut av den etter en veldig bra runde 22, dobbelt runde 22, og noen av de byttene jeg gjorde i forkant av runde 22 er også med tanke på runde 24, sånn at jeg tenker at etter runde 24 så vil vi virkelig se hvordan utdelingen har vært i runden her, men jeg er brukbart fornøyd, leverer godt over poenggjennomsnittet, det er en minus 4 som trekker meg litt ned, og det er en svak rød pil. Det kan jeg leve fint med nå, og jeg ligger fortsatt i god posisjon til å klare målet mitt denne sesongen her, eller sånn som sesongen har utviklet seg. Tar vi en titt på Fantasy Tidligaen, så har vi fått en ny leder igjen. Det er en mann som har vært i ledelsen tidligere i sesongen, men gjør et kjempebyks denne runden her, med å få med seg 62 poeng, og går 2 poeng forbi gieffektivt.no, som ledes av Jens Wahl. Så Håkon Lykander og Lykkes 11 er nå i tet. Klatrer også til en tredjeplass totalt, så er for fullt med i kampen om en sammenlagt seier og topplassering også. Veldig, veldig bra og gøy å se. Og som sagt før, skyhøyt nivå i denne ligaen her. Det er utrolig inspirerende å se på. Laget jeg skulle trekke fram denne runden her, det er et lag som jeg, når jeg åpnet det opp første gang, jeg så at det hadde fått 80 poeng, og det har jo det flotte navnet Sleivdal IL, det er et lite ungdomsminne det, å lese disse Sleivdal-bladene, bøkene. Det er Tobias Gjessing som styrer dette laget her, det ender på 80 poeng, og med en gang jeg åpnet det laget så tenkte jeg at dette her må være et dødt lag, fordi dette her er jo veldig mange, altså når du starter bakfra her med Fischer i mål, som fikk med seg 7 poeng da, strålende runde. Simenstad med 12 poeng, det er kanskje en av de tidligere byttene, tenkte jeg. Strøy Molde med 14 poeng, og så Logi Thomasson, som jeg har tatt inn igjen i laget da, men som var en attraktiv spiller å velge tidlig i sesongen. Sverre Nypan var det samme, han hadde jo mange på fra start av. Og så kapteinsbindet på Herman Stengel, det var vel det som først gjorde at jeg tenkte at dette var et lag fra, eller et dødt lag, fordi det var jo noen runder tidlig i sesongen der hvor flere satt kapteinsbindet på Herman Stengel. Men det ga kjempeutdeling med 16 poeng, eller altså 8 poeng, og kapteinsbindet der blir 16 poeng. Sivertsen får med seg 3 poeng, har med seg Christian Eriksen, Kasper Haug, Noah Holm og Johannes Nunes sitter da som en benk med Bjørkan og Trippic. Benka da Bjørkan her, helt riktig, som jeg snakket om i stad. Så dette var et lag som ender opp på 80 poeng denne runden her. Det er en runderanking på 218, som naturligvis gjør at man gjør et solid byks også totalt, der han er da på 650 andreplass. Og Jeg trodde som sagt først at dette var et dødt lag, men jeg ser at det ble gjennomført 2 overganger denne runden her. Tok ut Lene Olsen og Iler og satte inn på Kasper Haug og Noah Holm, som begge fikk med seg noe og som ga uttelling umiddelbart. Så rett og slett bare å gratulere med en strålende runde til deg, Tobias Gjessing, og det er ikke mye Sleivdal over det som har foregått her. Jeg synes også dette laget her ser ganske spennende ut nå fremover på sikt også. Flere spillere her som kommer til å levere godt med poeng utover sesongen. Ingen tvil om det. Før vi går videre til mitt lag i runde 24, så minner jeg igjen om at runde 25, altså når runde 26 starter, så kommer jeg ikke til å ta inn flere deltakere i Fantasy-tidligaen. Det betyr at man må ha registrert seg Fantasy-tidligaen før runde 26 starter, altså i etterkant av runde 25. Da stenger jeg for ytterligere påmeldinger, og det er rett og slett bare fordi at det er en premie her til vinneren av Fantasy-tidligaen, og da er forutsetningen selvfølgelig at man vinner Fantasy-tidligaen og er registrert der, og at man abonnerer på kanalen. Og hvis man gjør de to tingene, og da har meldt seg på innen runde 25 avsluttet, så er man med i den konkurransen. Så det kan være lønnsomt å abonnere uansett, fordi det har vært flere konkurranser her. Det var blant annet en konkurranse i forkant av EM, hvor man kunne vinne en valgfri EM-drakt som ble delt ut da uka før EM startet. Så det er bare å trykke på den abonner-knappen, så kan du også være med på fremtidige konkurranser. Og vi har en tilsvarende konkurranse for Fantasy Premier League, sånn at hvis ikke du
har sett noen fancy Premier League-videoer, gå inn og sjekk ut en av de, så vil du også se hvordan du kan melde deg på. Ser vi på mitt lag inn i runde 24, så synes jeg egentlig jeg står ganske fint her. Faktisk så fint at de planlagte byttene, eller bytte jeg har gjort, det er ikke 100% sikkert at jeg kommer til å gjøre noe som helst. Det kan godt hende at jeg bare holder på bytte her. Jeg er veldig fornøyd med Lansing i mål. Jeg synes Kristiansund har tatt seg bra opp nå når det har stått om livet for dems del. Møter Bodøgren borte. Veldig lite sannsynlig at han holder nullen der, men jeg blir nesten overrasket hvis han ikke får med seg noen redningspoeng, fordi Glimt kommer til å kjøre den kampen der og produsere mye sjanser. Og selv om han da antageligvis vil slippe inn noen mål, så kan det være at han kan kompensere litt med noen redningspoeng. Og så er det en fin kamp mot Sandefjord hjemme. Det blir en klassisk bunnkamp. Det kan gå begge veier selvfølgelig, men ja. Det er en dobbeltrunde med Sandefjord hjemme. Jeg tror han fint kan få med seg noen poeng her, både gjennom redningspoeng og potensielt sett også at de kan holde nullen mot Sandefjord. Så helt greit å stå med Lansing i mål nå. Thomasson hjemme mot HamKam. Det kan fort bli en målfattig kamp. Og så vet vi jo det offensive potensialet til Thomasson. Han har fortsatt sett ganske bra ut og posisjonerer seg akkurat så høyt i banen som vi husker fra tidligere sesongen. Så der kommer det fort noen målpoeng, og det er også et potensial for å holde nullen her for Strømsgodset, som fikk med seg en seier nå sist mot Sarpsborg 08. Holdt også nullen runden før mot FK Haugesund, og var veldig nære mot Bodø/Glimt. Da fikk Loge Thomasson også annullert en scoring, hvis jeg ikke husker helt feil. Sånn at jeg synes han ser fin ut inn i denne runden. Jeg synes også han ser fin ut fremover, med KBK borte i runde 25, FFK hjemme i runde 26. Rosenborg borte, KFM hjemme, Tromsø borte og Molde hjemme. Så en fin avslutning på sesongen for Loge Thomasson, så han sitter jeg fint med. Fredrik André Bjørkan hjemme mot KBK trenger jeg vel ikke å kommentere så mye. Det er en strålende kamp for Bodø/Glimt, og veldig god mulighet for å holde nullen, og vi vet også det offensive potensialet til Bjørkan der. Simenstad liker jeg veldig godt. Den bortkampen mot Strømsgodset, som sagt, kan fort bli målfattig. Det kan slå begge veier. Det kan bli 1-0 til HamKam også. Føler jeg helgardert meg litt der, og ser ikke på det som usannsynlig at en av lagene holder nullen. Og det er også de to største offensive truslene blant de registrerte forsvarsspillerne i de to lagene. HamKam har jo vist god form og endte jo opp med å slå Lillestrøm hele 5-0 nå i runde 23. Og med de kampene de har utover her også, de får to hjemmekamper mot Sarpsborg 08 og KBK i runde 25 og runde 26, og har også fine kamper etter det, så står veldig fint med Gard Simenstad både på kort og lang sikt. Trippic er tilbake igjen, møter et skadet dyr i LSK, mente jeg å si, som da taper 5-0. Det er det eneste jeg ikke liker med Trippic her, fordi statistisk sett så er det vel sånn at lag som går på sånne kjempesmeller, de kommer tilbake igjen og vinner den neste kampen. Men Lillestrøm har sett så svake ut, og de har slitt fryktelig på bekkene også, med rommet bak bekkene. De sliter med innlegg foran mål, med å plukke opp markeringen der. Og da er det kanskje et minus for Trippic at Salvesen ikke spiller, men allikevel, Trippic mot Lillestrøm liker jeg veldig godt. Det kunne til og med vært et kapteinsalternativ i en vanlig enkeltrunde. Wolf Eikrem hjemme mot Tromsø er en kjempefin kamp, står fint med han. Horn Myhre har vist god form for et Brann som er i strålende form, står også fint med han, uten at det hadde vært. Jeg ville heller hatt Castro hvis jeg kunne valgt, selvfølgelig. Sivertsen er jeg ikke helt happy med, men han har dobbelt runde. Vi vet han er på dødballer, og potensielt sett straffespark, sånn at det er ikke en spiller da aktuelt å ta ut nå når de har en dobbeltrunde. Da blir han inne, selv om jeg hadde valgt annerledes i dag hvis jeg kunne det. Samme Christian Lien på topp. Der står også kapteinspinn akkurat nå. Har to fine kamper, holdt jeg på å si, eller en dobbeltrunde. En fin kamp og en tøff bortekamp mot Bodø/Glimt. Kommer heller ikke til å ta ut han sånn som det er akkurat nå. Brynildsen hjemme mot Tromsø står jeg også veldig fint med, naturligvis samme som Eikrem i stad. Og han har også vist strålende form, har uttalt også at målet hans er å bli toppskårer i Eliteserien.
og har allerede meldt seg på der. Og så er det det bytte jeg egentlig hadde planlagt å gjøre, var Sigurdsson fra Sandefjord inn for Noah Holm, men så blir jeg litt usikker på det, rett og slett fordi Noah Holm har vært i kjempefin form, og det er også, ja, jeg tenker at jeg skal på Kasper Høeg nå, etter denne runden, og det er faktisk et alternativ å gjøre det nå, bare ta ut Noah Holm, sette inn på Kasper Høeg, som har da denne hjemmekampen mot KBK. Hvis han starter der, så kunne det vært veldig fristende, og jeg ønsker egentlig å sitte med Kasper Høeg ut sesongen nå. Men det er fristende å få inn Sigurdsson, som har da den fineste dobberen av de to, da, med Rosenborg hjemme, et Rosenborg-lag som har slitt veldig på bortebane og kunstgress. Og et Sandefjord som veldig ofte gjør gode hjemmekamper mot lag som det. Og så KBK borte, som også kan være en fin kamp for Sandefjord. Da har jeg egentlig veldig lyst til å ha en offensiv spiller der. Og det kan fort være kapteinen min nå. Og da er det Sigurdsson, Markovic og Dunsby som er de tre eneste aktuelle spillerne. Og jeg setter i rangert rekkefølge de akkurat sånn også. Sigurdsson først, Markovic nummer to og Dunsby nummer tre. Og jeg tror antageligvis at byttet jeg gjør er Noah Holm til Sigurdsson. Så holder jeg som vanlig igjen byttet mitt til etter lagoppstillingen kommer i Molde-Tromsø, for skulle jeg få informasjon om Wolf Eikrem eller Brynildsen, som at en av de er ute for eksempel, så har jeg en mulighet til å gjøre et impact-bytte der. Og det kan også være fristende å ta inn en Kristoffer Haugen for eksempel, da, hvis han starter på venstrebekk igjen for Molde i kampen, sånn at jeg holder dørene litt åpne for diverse bytter, rett og slett. Og når det kommer til kapteinsvalg, sannsynligvis blir det en av dobbeltspillerne, Lien eller Sigurdsson, men jeg utelukker ikke en Molde-spiller når jeg får lagoppstillingen før kampstart. Det var alt for denne gang. Beklager at denne videoen kom ut en dag senere enn planlagt, men har vært litt grann å styre med her, men da er det egentlig bare å ønske dere masse lykke til inn i runden, og nok en gang minne om å abonnere på kanalen og sette en tommel opp til videoen, så ses vi igjen veldig snart. Tusen takk for nå, og som sagt, lykke til!